Yes, da vil jeg ha et kjøretøy av gangen inne på bakken. Oppgaven er lett. Det kjegler helt i bort. Dere skal stoppe før kjegler. Maks 30 km i timen, og så kan dere begynne å holde igjen farten på asfalten, men nødbremsinga skjer inne på det glatte området. Det vil med andre ord si at hele vogntog må inn på det glatte før nødbremsinga skjer. Da kjører jeg klart rett da. Så bil 48, når du er klar, bare sett i gang. Stopp før kjeglene i bort. 46, vær så god. Og så begynner jeg å holde igjen her da. Ja, henger vel før jeg begynner å bremse. Ja, begynner. Ja, det var nesten bil 46. Kjør dere opp til venstre, kjør ut til anlegget, og så bytter dere sjåfør, dere som har prøvd det første. Gratulerer, det blir første som har klart til bil 44. Det er greit. Ja, 45 gikk det akkurat, eller? 46, vær så god. Jeg tror ikke det går på meter, går vel mer på... Stor meter cirka. Ja. Ja, 46. Du klarte det du også. Wahey! Jeg så frågan her nå, vet du. Det er helt perfekt. Bil 44, vær så god. Skal vi bare stå bak deg da? Nei, nå gikk det ikke like bra bil 44. Kjør rundt dere også inn på tredje vei til høyre. Deilig med litt vindstille og sol. Ja, Da bil 48, da kan du svinge inn til bakken. til tross for at jeg ikke har solbriller. Bare stopp der 48. Nå må det opp bakken uten stopp. Og det her er felles beskjed til alle sammen. Det står på arket, men dere velger fart, gir og metode og alt sånt selv. Det eneste er at jeg vil ikke høre hjulspinn. Jeg tar en pils per hjulspinn, og dere får ikke legge kjetting, og heller ikke ringe bergingsbil. Så første gang opp bakken uten stopp. Andre gangen skal dere få en ny oppgave med. Så 48, hvis du har en klar, så bare sette i gang.
det å bare blæste opp bakken som det går, så går det fint. Ja. Og hvis det nå sånn at dere trykker på noen knapper og ditt og datt, så det helt i orden. Men når dere kommer opp på asfalten og kommer opp fra bakken, så blir dere nødt til å sette ting i kjørestillingen. Du kan ikke kjøre rundt med 16 tonn på bakken plutselig, eller spille i en sving. Tar den helt opp. Nei, ikke helt. Han har 3 tonn igjen på. Jeg er lovlig ennå. Så er det vanlig om at kløkken og trekker det ligger jo i. Hvis det er noe altfor kranglet, så får du benytte deg svenskeknappen og stoppe helt, og la meg av et halvt sekund, og så starte opp på nytt. Se om kløkken vil hjelpe sammen. Hva skjer nå? Bil 48 rett opp hjulene dine. Det blir bare vanskeligere for bilen med svinger på hjulene. Han var bedre å kjøre den nå, synes jeg. Man kan jo avsløre bil 48, sånn som du står nå, så vil det ikke komme der effekten. Hva er det som skjer nå egentlig? Jeg vet ikke. Du kan kjøre bare rundt hele anlegget. Ikke bytt sjåfør. Rødt lys på kameraet nå, da. 46, Nei, skjønn på det er det ikke. folken uten å stoppe. Ja, jeg tror det. Ok. Jeg ser ikke så jævlig feil til. Jeg ser ikke farter med en gang. Kjør rundt hele anlegget dere også. Ja. 44, folken uten stopp. Det gikk jo helt greit, det. Ja, på bil 44, du vet hva lyden der betyr. Det er spennende med bakkestarten nå, da. Ser jo ikke en skit, da. Og nå sitter dere litt irritert. Har du tatt av kamera? Nei. Ja. Det der er nok en vanlig skolebil, tenker jeg. Det tror jeg. Jeg venter for at du tenker nå at det her ville aldri skjedd om du kjørte Mercedes. Så det låst den i gir, da. Det går an til å låse den der i gir. Bil 44 stopp. Bil 44 stopp. Stopp, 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 stopp.
Nå har bakerste aksel på hengeren tverret. Så hvis du fortsetter sånn, så ødelegger vi den akslingen eller vridekket av felgen. Så må rette han opp for at han i hele tatt vil oppføres.